se at jeg har klippet ut noen greier her, og husk at den skal være på den gutte siden. Akkurat liksom jeg har gjort. Jeg har klippet den litt, litt ned. Og så trenger du litt såpe, og husk å bruke den tjukke siden. Hva er den pinnen? Og, ja, og så må du bruke... Hva heter den pinnen? Og så må du bruke en tannpirker til å røre den inni, og sånn at du får den baki, og så trenger du å fulle vasken med vann. Ja, den går ikke så bra med. Ikke så. Må du huske på å legge den helt sånn. Og så tar du denne tjukke pinnen. Og så tar du den litt baki. Og så går den litt kjapt. Trenger kanskje litt mer. Oi. Så litt inn, mamma. Så.